Mine damer og herrer, gutter og jenter, vi har en finale til dere. Andreas Nordahl på Dredge møter Torgrim Tallerås på Jeskai Nahiri. Gutta ser på sjukortshendene sine. Det har vært en lang dag her på Escape. Tilgi meg, dette er ikke en sjukortshånd. Torgrim skrøyer til bunn. Andreas skrøyer til et eller annet sted. Hvem vet? Vi er i hvert fall i gang. Andreas begynner beskjedent med en tapped blood crypt. Torgrim har en hallowed fountain inn i Serum Vision. Ok. Som sagt, det har vært en lang dag her på Escape. Vi begynte med 52 spillere. Nå er 50 av de eliminert. Og det er bare Nordahl og Tallerås igjen. Dredge har jo nå i flere måneder vært et veletablert modern deck som har vært så kraftig at Gravetroll måtte tilbake til banlisten der den en gang kom fra. Og mens Jeskai Nahiri aldri helt fikk festet det grepet mange spådde at det skulle få, Torgrim viser i dag at det er fint mulig å prestere med dekket. Modern er fortsatt litt sånn format som det er ikke like etablert, ikke like figured out. Det er ikke nok profesjonelle turneringer i formatet, og det gjør at det er vanskelig for kontrolldekkene å finne helt Hvordan de skal se ut. Det er så mye som skal svares. Ja, og ting er ikke like... Hva heter det? Prøver du å sammenligne det med Legacy? Nei. Prøver du å sammenligne det med Vintage? Nei. Prøver du å sammenligne det med Standard? Nei. Ja, jeg vet ikke helt hvor du vil den. Metan er ikke like... Er ikke så etablert da, at det er lett å tune deksene korrekt for en totalmeta. Ting blir litt for variert for folk, også, og litt for mye homebrews på en måte. Litt i moderns natur og i at det er et ikke-roterende format, så vil det jo bare vokse og vokse og vokse. Og det vil sånn sett kunne bli flere og flere potensielle deks som et kontrolldekk på svaret. Ja. Altså, det er også tilfellig legges i Vintage, men de... Men der har du Force of Will som en slags catch-all. Du har også andre effektive counterspillkort og mekanismer i countertoplock. Du har bare counterspill som er lovlig. Så du kan spille counterbalance-modul. Tim har prøvd. Eller i hvert fall prøvd å bruke. Ja, klart han har prøvd. Optimist. Andreas er i gang med Dredge Party. Fire ninates i graven. Sier vi remand her, tenker jeg? Det spørs om han ikke gjør det. Det er vel sånn cirka en million for en. Ikke mot dredge, men... Nei da, men... Hvis det ikke var dredge, da. Hvis det bare var en value deck, så hadde dette vært et alvorlig problem, ja. Så er det da problemet at dredge bare fortsetter på neste drawstep. Andreas land i hånda. Det ble vel bare annonsert. Ja. Og info 1 med Narcomeeb. The Meebinator. Blå amøbe. Blå amøbe. Trym trekker. Kryptik. Og ikke tredje eller andre? Nei, jo. Jo, det. Hva er det der? Cascade Bluffs. Ah. Nå har vi sett Torgrim to runder på kamera i dag, og du kan fortsatt ikke lande hans. Nei. Drikk kaffe. Kaffen er ikke god lenger. Begynte å bli litt sur ut på dagen. Snart ferdig med cola. Narcomeeba i spill. To triggere på Amalgams. We got a reader. Always a good sign.
alltid koser modern. Når du kommer med et eller annet brew, og folk må begynne å lese kort, da vet du at det her går bra. Eller dårlig, det kommer litt an på brew. Flashback Fateless Looting er neste steg i gameplanen for Nordahl. Støgg inn i støgg. We gotta read her again. Og discarder da Stinkweed Imp, Golgari Thug for å bli ferdig med resolution av looting her. Narcomoeba inn for 1. Landfall trigger på Bloodgast og ny trigger på Amalgams Endstep, de kommer i spill. Og nu. Nu börjar det att bli tomt. Ja visst, allerede. När du bolter amalgams. Då vet du att det är färd med att gå lite nedover. Tror det är en handling dredgespillere i världen över bara ger två tomlar upp och det är bolt amalgam. Ja. Detta är nog då problemet till Torgrim att han har nog inte någon egen gameplan som tar han framåt mot en seger. Og Andreas kommer nå bare til å fortsette å få ut disse dreddeskjærene, og igjen ja, kommer det nok en ny Narcomoeba. Som drar med seg amalgamen igjen. Nettopp. Innenfor 3, 4, 5, 6, 7, 9. Det blir tungt. Ja, Torgrim har kanskje en kryptik for tapped draw, men det gjør ikke annet enn å kjøpe tid. Kjøper ikke mye tid engang. Det er jo nettopp sånn, det er jo dette her som er grunnen til at du ser for eksempel da Espen spille en Death Shadow variant. Forestiller jeg nå at Torgrim spilte sort og hadde en Death Shadow på bordet. Da er plutselig denne boardstaten mye mer interessant, som viser deg hvor viktig det er å være proaktiv og ha en skikkelig gameplan. Gameplanen her er tap, draw og... Mulig at den tiden dessverre er forbi for Modern. Mulig. Mulig at jeg også er dommedagsprofet her nå. Du er bare en gender. Jeg er bare gender. Apropos, du har fire Death Shadow for trade, har du ikke? Ja. Yes. Ikke til deg da. Carthartic Reunion. Det skal det stinke med din. Nei, han dredges. Dredger Stinkweed Imp, dredger nå Golgari Thug. Godt du er med oss, Emil. Skulle lage en kanne kaffe til. Det ble vist en ekstra Stinkweed Imp. Forskjellig artwork til meg. Ja, grufullt. Ja, hver gang vi ser Torgrim spille mot deck som har forskjellig artwork på samme kort, så har han vunnet. Så jeg tar det som et tegn. Siste counter på Gems of Mine. Og plukker den opp igjen med... Life from the Dawn. Yes. Synergy. Nå er det jo snart ingen creatures igjen i dekket til Andreas, som ikke kan jukses i spill. 4 Narcomoeba på bordet, 3 Bloodgast, og i hvert fall 3 Amalgams. Ja, funker det? Nei, 4 Bloodgast. 4 Bloodgast. 3 Amalgams. Får han den siste Amalgamen i spill, så har han bingo. Jeg tror han er ganske bingo, dere. Achievement unlocked. Så her kommer det nå da en verdict, kjøper tid. Det
Andreas er da et landfall unna å få ut 8 power. 3, 6, 9, 10. 8 power, og så, nei, enda mer også, og så 6 til, så 14 power. 17. 17? 4 bloodgast, det 8, og så 3 til. Ja, det 9, ja, 17, 17. Matte. I can do math! Som egentlig litt syk akkurat nå. Og nå sier du nå at han gjør dette her selvfølgelig da på Torgrim sin, sitt eneste. Og det, Torgrim sier det holder akkurat nå. Det holder mer enn nok. Andreas Nordahl, 1-0 med dredge. Yes, og Torgrim ser da i sideboardet sitt, og ser med en gang to Angry of the Gods, og sier ja. Ja, rett inn. Ingen tvil. Han ser også en timely reinforcement, to ceremonies rejection, to stony silence, to crumble to dust, to geist of saint draft, en counterflux, en bribery, en isit static caster, en engineered explosives. Og tar inn to Angry of the Gods. Ja, det, disse static-casterne er... Nei, det er ikke helt der du vil være. Nei. Hva tror du om Geist? Bare for å ha noe, en klokke. Håpløst med anger, selvfølgelig. Kanskje. Jeg er ikke fan, men det er fullt mulig at det bare er riktig. Jeg vet ikke. For det vi ikke ser her hos Torgrim er jo det klassiske hvite gravhatet i form av Rest in Peace. Heller ikke noe Colossus gravalt med Relic of Progenitus eller Grafdigger's Cage. Grådig det. Har ikke respektert Dredge noe særlig i sideboardet, men en velplassert Anger of the Gods kan være mye, kan kjøpe han mye tid. Virkelig. Men han trenger da altså få en klokke på Andreas også, og det er det som er utfordringen. Han kan vurdere bribery for å stjæle en amalgam. Det diskuteres i chatten om hvorvidt Torgrim kan ha Anger of the Gods. Og decklistene kommer til å bli publisert nå ganske snart på nettsidene året. Vi kan jo røpe det at det var ingen main deck Anger of the Gods hos Torgrim i dag. Men at han har to nå etter sideboard, og det vil tippe matchen litt mer i hans favor. Ja, kan se litt på hva Andreas kan gjøre her. Ja. Nå er det han to abrupt decays, som ikke er helt der han vil ha. Men det kommer litt an på hva han forventer av... Han kan jo forvente Rest in Peace. Rest in Peace, Cage. Så det kan hende at han tar det inn, og gjør det litt i påfemte. Grudger, de går nok ikke inn. Brutality. Tre Collector Brutality? Ja. Decent. Dark Blast? Nei. Nodderbone? Nei. Lightning Axe? Nei. Thoughtseize, de liker jeg. Ja, Thoughtseize kan han finne på å ta inn. Ja, bare slå et hull i kontrollhånda. Fjerne denne angeren vi sitter og snakker om, ja. Da, som nøkkelkortet for Torgrim. Problemet er jo sånn sitter med en anger og en snap. Mm. Hva gjør du da? Var det en kjapp melding for Andreas? Ja. Og litt vann til Torgrim. Med å skrye til bomb, og da er vi i gang med Island Zero Mission. Ancestral Vision og et ukjent kort. Ancestral Vision høres litt trekt ut. Ja. Litt av en gang kan hende at det er greit å plassere ut en sånn tur 2. Ser du en Gideon på starthånda til Torgrim, og det kan være et eksempel på en sånn klokke som kan gjøre han godt. Ser at Andreas har tatt inn Thoughtseize her.
henter nok fort en Blood Crypt for å begynne for å åpne opp med nettopp Totsis i påvente av tur 2 Rest in Peace. Som vi da i kommentatorbua og dere som følger med hjemme fra sofakroken vet jo at det ikke kommer til å skje. Men det vet ikke Andreas. Så det er helt riktig å begynne med Totsis her. Se hva Torgrim sitter du med. Supreme Verdict, Path to Exile og Gideon Ally of Zendikar ved siden av Flooded Strand, Sacred Foundry og nok en Flooded Strand, tror jeg. Nei, Scalding Tarn, tror jeg det. Er det en Scalding Tarn? Tror jeg. Ja. Det er det, helt riktig. Yeah. Vent, det var ikke Sacred Foundry, nei. Jo da. Jo, det er det. Glem det. Hjelp meg. Eller er det en Arend Mesa? Lære deg å stole på meg, Emil. What? Nå må du skal vi se, jeg har en mess expedition. Du kan jo lese kortet. Du ser at det er et lengre ord enn Mesa. Det må være Foundry. Sånn. Ingen kommentar. 1-0 til hovedkommentator. Det er riktig, jeg er hovedkommentator. 1-0. Ja. Jeg tok akkurat rett av deg på Scalding Tarn. 1-1, i hvert fall. Det er tøft å få sidekicket sitt hold i kjeft noen ganger. Jeg er ved sidekick. Å, fy. Du er altså sjåføren min hjem, så jeg burde være litt forsiktig. Mulig at jeg må gå. Bære kabinettet, det er fint det. Ja, ikke noe problem. Ikke noe problem med alt det coverage-utstyret vi har, det går under armen. Ja, ja, ja. Passer under senga. Ja, ja, ja. Men det er monster. Det er Gideon som blir tatt av Andreas her. Jeg tror nok det er et veldig godt valg, for det var dette proaktive kortet hos Torgrim. Andreas klarer fint å jobbe seg gjennom en verdict og en path. Og her kommer da Ancestral Vision. Mm-hmm. Andreas har da fortsatt 100% informasjon. Trykket land. Det er kanskje ikke helt det de vil gjøre. Det ser jo ikke ut som om han har den superraske hånden her selv. Er det to Come for the Greats, jo? Det er tur 2, og han er på 12 liv i hvert fall. Null respekt. Det er nok veldig riktig også. Helt til du kommer ned i bolt-snap-bolt range, så tror jeg du klarer deg fint. Reunion, discard 2, har vel ingen dredgere nå, har han det? Det var en Neonate og en Mine. Trekk en Narcomoeba og en Stinkweed Imp i hvert fall. Ikke helt der du vil ha de kortene. Nei. Dette var ikke helt... ikke helt den hastigheten Andreas har lyst til å være på. Jeg skjønner godt at han fjernet Gideon. Ja. Men jeg kan ikke ha Jessica Nahiri så rask på å drepe motstander, så klarer jeg så nok greit forløpig. Ja. Verdict. Må bare få seg en trussel. Lightning Helix, så Andreas er da virtuelt på 9. Jeg tror ikke han har tatt inn noe life-gen akkurat. Eller jo, kanskje klokt du brutalt i faktisk. Han har litt valg nå. Han har 9-8, og han har Fatal Sluting, og... et eller annet til der, jeg vet ikke hva det er. Reunion til. Når
Sober, Judge 5 for Stinko Dimple. Treffer en tag. Treffer en loam. Jeg skulle til å si en riffa, men det gjorde den ikke. Dredger for mindre og mindre og mindre. Det er jo ikke noe så lenge du treffer dredgere. Ja, treffer ny loam der. Fortsatt ganske uten creatures. Torgrim finner seg en Steamments på en step. Zero Mission er drone. Ofte hadde vi sett på en tur 4 verdict her, men... Er det da null press fra Andreas Forløpig? Vil han tappet Arin Mesa? Eller faen, du? Ingen kommentar. Ah, traf 3 bridger på Dredden. Faithless. Da kan det gå litt unna. Tror det en neonate vi ser på. Ja, det ikke like eksplosivt. Men jo, det var en Faithless også igjen, tror jeg. Ja. Er det mulig? En Bloodgast eller Prince of Malgrim ennå? Det ligger en Bloodgast her. Gjør det? Ja. Hvor? Neste øvel. Ah, der, selvfølgelig. En Malgrim, en Arkamiba og enda en Bloodgast. Så nå begynner karusellen å gå. Jeg kan se på End of Turn Felix. Går han rett i toppetasjen da? Går for altså, planen? Brenner ut Price of Malgrim, så er ikke akkurat... Jeg tror ikke det er et winning play, nei. Jeg tror Helix Fies er en helt grei End of Turn her, jeg. Ja, synes jeg. Nei, jeg treper Malgrim. Ok. Ok. Trekker en bolt. Punished. Det var et halvveis i mål, så hadde det gått av fjes. Treffer nå dobbelt Bloodgast og Haunted Dead. Da har alle Bloodgastene i graveyard. Og snart på spill. På
på spill, i spill. Under spill. Under bordet. Preposisjoner. Det er vanskelig å lære. Innenfor to. First. Narco Beats. Etter 19. Det flertall, så det Narcos. Fire blås gas til bordet. Nå må den. Så nå trenger vi bare en anger. Ja, nå er jo kommer en Ancestral Vision her for Torgrim. Det en viss sannsynlighet for å trekke seg inn i anger her nå. Tre kort der. Det var uten anger. Men med en Nahiri. Det jo nice. Kan exile amalgam her? Scalding Tarn. Bloodgast har 2 energi. Akkurat static caster, ikke er så gærent. Det var det jeg sa. Du var ikke noe fan? Nei, det fordi jeg trøtt. Malgen sa hei og farvel. Det gjør for så vidt. Nahirin ganske kjapt også, tror jeg. Jeg skal få Torgrim ned til sånn 3 nesten. Treffer Narcomoeba med og en amalgam på den dredgen. Innenfor 10. Path Bloodgast. Nei, fetch. Basic Mountain, det var den. Så bolt blant gassen, ikke. Holder seg altså over 10, som lysetalen der hvor Bloodgast begynner å få haste. Thank you.
Remand. Litt sent å ha Remand nå. Må vel bare verdict her? Ja, tror det. Tror han ser på Nahiri og muligheten for å exile enda en Bloodghast, men det ivrig. Verdict. Kjøp deg litt tid. Ja. Eller, nei. Ja. Den remanden bra, den. Jeg tror han var død hvis ikke var for remanden. Han har ganske mange kort i hånda. Kan conflagrate ganske mye, og så få ut... tre Bloodghast inn på 6. Mm. Ja, da må han ha... komplikert for 6, han har kanskje ikke så mange kort i hånda. Jo, da. Andreas kjøper tilbake en Haunted Dead her. Mm. Slenger to Stink Williams I graven. For første gang I dag en faktisk ordentlig token I coverageområdet. Herregud. Nå vel bare stor Compregrate. Treffer nok en Arkamiba. Det ikke det siste. Den får du Bloodghastene. Så kommer vel Conflagraten. Mm. Se hvor mye Andreas kaster til den. Det den en 2 på. Ja, oi, han oi, var litt tidlig. Han får 3, ja. Kjære venner, noen I kommentatorboksen angrer på at de ikke tok med et ekstra sett bukser. Torgrim trekker Anger of the Gods. Og her kommer Nahiri. Kan han faktisk stikke av med dette gamet nå? Jeg tror det. Jeg tror faktisk at han kan stikke av. Altså, Nordahl nesten... Hva har Nordahl? Veldig lite igjen. Nordahl har en håndfull kort I library. Han kan vel ikke få ut... Han kan ikke få ut av maten. Alle narkomibene borte. Vi fikk nettopp exile av hvertfall 3, om det ikke var 4 Bloodghast. Ja. Han pathet en Bloodghast tidligere. Ja. Eller Nahiri. Så alle Bloodghastene borte. Hvertfall en av Amalgam borte I exile. Ja, men han får ikke de ut lenger heller, for alle Arkamiben brukt opp. Ja. Og alle Bloodghastene brukt opp. Mm. Så han har ikke noen måte å få de spill på. Ikke jukse, da. Nei. Han må I så fall manuelt spille de. Så det på sånn stink within beatdown, og det tar jo... Det tar evigheter å kontrollere Sanne Høyri. Ja. Jeg tror han har den, da. Jeg tror Torgrim tar greimet på den topptekken. Og så da spørsmålet, hva hvis Andreas hadde holdt tilbake litt på Conflagraten?
Endrer det noe? Nei. Altså, det jeg hadde gjort, da. Jeg vet ikke om jeg hadde gjort det, men det linjen han hadde muligheten for, han måtte ikke spille ut. Conflagrate in Idisalao. Og Andreas har sett nok. Det den største skupen jeg har sett i hele dag. Torgrim sniker til seg game 2. Ja, herlig. Det var moro. Han har sett inn i game 3 nå. Nei, altså det han kunne gjort da, var at han trengte jo ikke å spille landet før han conflagrate. Han gliser litt i skjegget nå. Ja. Nei, han hadde ikke tenkt å spille landet. Nei. Det er riktig. Og... var det vurderbart å bare ikke ha de i spill. Han kunne unngått det. Mm. Det var en tryggere linje han kunne gått for. Ja, for det han kanskje ser på er å prøve å jonglere. Det blir litt sånn som når man spiller Livingen, du har en solid grav og et solid bord. Ja. At du prøver å ha mulighet til å flippe mellom de, sånn at hvis Torgen skulle trekke seg inn i Anger of the Gods, som er nettopp dette kanonsvaret, så mister du ikke alt. Nettopp. Mhm. Og så det er mulig at det kunne vært navigert litt annerledes av Nordahl, men det er vanskelig å snakke om det som et rent misplay. Det tror jeg ikke du kan. Jeg vet ikke. Det er sånn, han har på en måte muligheten til å se hva som skjer før han gir betten sin. Det er dagens råeste for min del. Jeg håper det går bra med dere der hjemme, for jeg holdt på å falle av stolen der. Hvis Torgrim klarer å gjøre det der en gang til, så tror jeg kan han faktisk stikke av i det som må kunne sies å være en unfavored matchup. I hvert fall han sideboard er nok unfavored. 7 kort for begge spillere her. Game 3 av finalen. Andreas on the play. Dette det siste game i dag, folkens. Uansett så skal vi ha en vinner etter dette her, enten Andreas trekker seg ut, eller Torgrim slår i hjel med Nahiri, eller Andreas bare går full Narcomoeba beatdown. Det kan ikke uavgjort, kan det? Nei, det tror jeg ikke vi har et system for. Torgrim Mølligener. Remand, Flooded, og noen ukjente. Jeg vet ikke hvem som har mest MVP, Angry eller Remand? Ja, det kan du spørre om det. Jeg som passet at Remand var for sen, det var akkurat i tide. Altså, magefølelsen min er bare, Remand nå, nei, for drittkort. Unnskyld uttrykket. Fatal Looting for Andreas. Stinky. Ny looting? Nei, looting var det selvfølgelig. God morgen, god morgen. Det skulle være stinky å ta gunn der. Ja, amalgamen var det verste med at han måtte tenke seg litt. Seriemission av toppen. Grei topptek det. For all del. Shoppert, Steemans. Nei, kanskje ikke Steemans. Jo, Steemans. Du trenger dobbelt rød før tur 3. Mm. Eller ikke før tur 3, på tur 3. Ja. Det ble en Hall of Fountain. I mitt forslag så la han fysisk en Steemans i spill i et sekund før han ombestemte seg. Så han var ikke helt på jordet. Bare veldig. Bare får en liten shuffle-cut fra Andreas. Fullfører vi Resolution as Remission? Var det ikke Anger? Nei, bom. Ganske binært opplegg dette her. Altså, er det Anger eller ikke? Han la det på topp. Jeg er ganske sikker på det ikke var Anger. Stink vi inn. Det må jo være feil. Dredges. Det var sikkert Sea Remission til. Tenk på det. Andreas fortsetter med looting-planen.
treffer en troløs. Bloodgast her. Dredger long. Treffer ny long. Og disker Amalgam Stinkweed Imp. Har han noe Bloodgast I grevene? Han har I hvert fall en. Ja, stopper han den og... Og så får han Amalgam I spill. Ja. Da vi I gang. Ballen ruller. Jeg ganske sikker på at Torgrim... What? Skal... Hæ? Har bare en Basic Island, da ligger vi ikke an til tur 3 Anger. Altså på Cathartic Reunion, det den. Det sant. Og Hardcast Bloodgast. Og Narcomoebus. Hvis Dredge Hardcaster Narcomoebanen sin, da tror jeg du I en god situasjon. Ja, ikke si det. 1-1 flying for 2. Finns verre kort. Det basically bare beskrivelsen på spellstøtters white. Bare minus litt tekst. Keep telling yourself that. In for 5. Pa-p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 a
Loam på stack, stab, in the name of Schneer. Spiller Schneer jo. Nok et target. Det er kanskje verst av de, men det er ikke så veldig permanent løsning på Loam. Serum Vision? Har Torgrim misset et land drop? Det ser sånn ut. Det jo ikke hyggelig. Hvorfor? Hadde han ikke den i sted også, den spanningtaren? Jo, jeg skjønner ikke hvorfor han ikke Serum Vision hvorfor han ikke fetcha bare fetcha med den første, ja. Jo, det kan du si. For det første, men jeg bare lurer på om han, kan Andreas ha lagt et land for mye? Eller har Torge misset et landdrop? Jeg tror Torge har misset et landdrop. For Andreas var on the play. Skal da være et land foran? Mm. Jeg tror Torge bare misset et landdrop. Han må nesten det da. Nå har vi minst en dommer som følger med her, så vi skal anta at alt i orden. Ja, det nok to. Ja.
Torgrim sin tur. Land nummer 4. Det er Bolter Anger. Det er en Anger. Sick. Bare du venter på det rette øyeblikket nå. Men Torgrim er også på det som etter hvert begynner å bli en litt skummel livsportal. Pass på at han ikke kan bli conflagrated ut heller. Teller 9 power i bordet for Andreas. Jeg kan ikke se noen conflagrate i graven. Kanskje det er en scene of Fetus looting. Relativt midt i. Der? Ja. Litt vanskelig å se. Ned til 3. Da begynner det å bli skummelt. Ja da, det er noe, det er en konflikt. Det er det. Flashback looting. Er det den du skal remande da, Torgrim? Det er vel ikke det? Nei. Det er vel heller noe du håper at Andreas treffer Narcomoeba og Amalgam, og at alt havner i spill, og at du kan engre det bort. Hvertfall en Bloodgast i graven nå. Totalt, så vidt jeg kan bedømme. Har en dredge til, nok en imp. Gå for loam i stedet. Treffer Amalgam, treffer Narcomoeba. Kanskje for noen av bloodgassene, og de er enig med at de ikke spiller et land nå og hiver ut ting. Fool me once. It's always possible, of course. Den Narcomoeba skal altså da egentlig treffe bordet nå. Mister Andreas den triggeren. Nå er det da i hvert fall en Bloodgast-trigger på stack. Det er kanskje main på det? Kan være en main, det vet jeg ikke. Okay.
Bloodgust i hvert fall meg. Torgrim henter seg to Steam Vents. Det er ikke mye vi har som meg, begge deler meg. Så da har Andreas dette her. Ja, det tror jeg. Torgrim klarer å finne mye, mye liv. Det tror jeg ikke han klarer. Han har en Colonnade, han har en Verdict, han har en Anger. Ja, han har det svar ikke. Andreas sa Lethal med Bloodgast og Half the Great neste tur. Og det sånn Torgen dealer med bordet. Noen er nå, men Anger. Greit, sier Andreas. Ikke noe problem. Så er det nå da bare å putte land i graven, og Torgrim sier at du har dette her. Yes. Ingenting å lure på. Og det er altså Andreas Nordahl som vinner igjen her på Escape. Han gir seg ikke. 2-1 mot Torgrim Tallerås med dredge. Gratulerer til Andreas Nordahl. Ser han gliser og må jo være fornøyd der. Du har vunnet en turnering med godt over 50 mennesker. Og Torgrim må jo kunne si seg fornøyd. Det er ikke så ofte han tar seg tid til å komme hit for å spille åpent. Nei, det har vært lite nå det siste. Ja. En travel mann selvfølgelig. Er i fulltidsjobb. Jeg er vel for så vidt Andreas også, men likevel. Andre prioriteringer. Å sette han søndag til Magic, det er bare sunt. Gratulerer til begge spillere. For aller siste gang i dag setter vi over til kommentatorbua. Jeg heter Lars-Petter Radik, her sammen med Emil Moxheim. Vi har gitt dere kvalitetsmodern hele denne søndagen. Følg med på våre nettsider mistrikkegaming.com. I løpet av kvelden kommer alle videoer fra dagens turnering opp der. I løpet av uka kommer dekkliste for topp 8 og metagame-analyse. Og om en liten måned arrangerer vi sesongens 8. og siste Open. Og en liten måned etter det igjen er vi da klar for Invitational her på Escape. Det kommer til å bli kjempemoro. Følg som sagt med på våre nettsider for mer informasjon og detaljer rundt datoer og tidspunkter for oppmøte. Alle er hjertelig velkomne til å spille Modern her med oss på Escape. Og har du spørsmål, send oss gjerne en post på Facebook-siden vår. Vi svarer så fort vi kan. Så ses vi snart igjen. Ha det bra.